gjorde jag med ögonen. Så att du kommer ner vän på Facebook-sidan. Vad är det för någon? Jag vet inte vad det är med mig. Vi ska hjälpa dig. Hvis du vill, hvis du virkelig vil noe sterk, det du tenker, det du føler, så er det noe i deg som kan få det til å skje. Herre, fjern dette fra meg. Frels meg fra disse tankene. Det er jenta som har forsvunnet. Utfordret at det er det jeg vil feire. Sint på den gud. Hvorfor gjør du dette mot meg? Jeg var forelsket i henne.